hele konfliktaksen høyre-venstre går litt opp i summene, altså når det Gordon Brown som vil ha skattelett, og hvor det blir tatt opp andre steder også. Du litt sånn i den virkeligheten som Anne Applebaum beskrev før ble valgt i 97, at kommentatoren at egentlig var det flott at man var kvitt denne ideologipraten som hadde ødelagt alle tidligere valg. La oss nå sette oss ned og diskutere hva som virker, og så ble vi kvitt en del bagasje, og da ville man sannsynligvis komme ut med mer rasjonelle løsninger. For Norges del så vil vi da få klart potensial til å få mer EU-debatt etter dette her, hvis Island da faktisk søker, hvis da danskene gjennomfører en euroavstemning til sommeren, og så kom det meningsmål i Sverige i går eller foregårsveld, som ikke viser et klart motstand mot euroen har sunket, og med hvis danskene går inn, så kan du få det. Da får du en helt ny dynamikk, og i Norge så får du da politisk kunnskap tilstand enda en gang, og da kan det liksom omlevatet forestillinger. Tror jag ska också bara säga en sak till. Det här med tabbarna. Självklart gör man tabbar i politik hela tiden. Men det är dumt att göra tabbarna till sin strategi. Och under en period hade framförallt Nya Moderaterna detta som strategi. Man skulle så att säga badmouth sina traditionella väljare och säga att det är inte deras parti vi är längre. Vi är ett parti för andra, nya, piggare, fräschare människor. Och det där gjorde de traditionella väljarna sura. Och då spelade det inte så stor roll att det hade gjorts ett antal bra reformer. För man upplevde det att man inte var omtyckt. Och människor tycker inte om att inte vara omtyckta. Det där har ändrats nu. Alltså under det här året så uppträdde Fredrik Reinfeldt framförallt på ett annat sätt. Budskapet är ett annat. De här frågorna jag nämnde hanteras på ett annorlunda sätt. Det har också gett positivt resultat. Kärnväljarna är inte lika missnöjda idag. Inte lika missnöjda som när jag skrev den här artikeln till Minerva. Där har man lagt om kurs. Jag har inte snackat om det här. Men tack för en intressant inledning. Jag har ett spörsmål som knyter an till det vidsvang vi snackade om på slutten. Och som var med utgångspunkt i de kundgörelserna. Och som jag syns var lite förutsigbart, pessimistisk och lite dålig utgångspunkt. Det driver Borg i valgkamp. Og det var i forhold til liksom, hva denne finanskrisen fører til, altså at det blir statens år. Jeg mener at det utgangspunktet som Torbjørnsen, det mener jeg litt forenklig, altså det litt sånn typisk, det litt kommer få. Men jeg mener at det godt kan være annerledes også, fordi at det vi ser, jeg helt enig med det som Kei sa innledningsvis, hvordan går det bra i politikken? Jo, hvis du har et kompetent lag, en kompetent leder, tydelig leder og så videre, og forklarer hva du gjør og hvorfor du gjør det. Og noe som har vært problemet frem til finanskrisen, det er at borgerlige sider og høyresiden har jo ikke greit å forklare hvorfor de støtter markedet, hvorfor de støtter skattelettelser, hvorfor det er viktig med vekst i økonomien. Altså man har jo hatt et helt slapt forhold til sin eget ideologiske grunnlag. Men det som skjer nå i forbindelse med finanskrisen er at man blir tvunget til å begrunne praktisk, moralsk, ideologisk hvorfor markedet er bra, hvorfor det er farlig med for mye reguleringer, hvorfor det er ille for utviklingslandet at det når for lavere vekst eller kanskje ikke vekst osv. Hvorfor skattelettelse kan fungere bra. Nå skjer det plutselig en debatt hvor noen blir tvunget til på hva de forteller dette. Og jeg synes jeg også merker at en ting er at man søker da staten til å hjelpe seg, men man har jo også en klar følelse at man er redd for å miste noe, altså miste alt det gode, for eksempel det markedet. Så jeg mener at det ligger en gyllen sjanse her også for borgerlige sider til å gjøre en jobb som man ikke har gjort før. Selv frem til å trekke seg tilbake og tro at den automatiske konklusjonen blir den venstresiden håper på. Jeg synes allerede når man hører Kristin Halvorsen Stolt og mange andre politikere sier at det denne viser, det er at markedet ikke kan overlates til seg selv. Jeg synes den retorikken allerede begynner å virke litt ful, fordi debatten allerede har blitt mer sofistikert enn sånn. Så tror jeg at den politiske debatten som vi kommer til å få nå i 10 år fremover da, kommer til å være annerledes enn den vi har hatt de siste 10 årene, eller i hvert fall fra 90-tallet og utover. Og det skiftet tror jeg, jeg tror det har noe med både, altså diskusjonen, jeg tror ikke nødvendigvis at den snur helt rundt. Altså jeg tror sosialismen er like død i dag etter finanskrisen som den var like før finanskrisen.
Altså det ingen som, og det jo ganske spesielt, altså det ingen, vi ser ikke noe oppblomstring nå av yttre venstre, eller det ikke noe flere, det blir ikke noe flere marxister, eller flere sosialister, eller noe sånt, jeg tror det blir en sånn, men det blir flere sånne munnheld som sier at markedet må styres, og frie markedet kan ikke styre seg selv, og sånn, som egentlig alle på høyresiden alltid har forstått, men som man kanskje ikke alltid har sagt. Altså inntrykket av at høyresiden vil at markedet skal styre seg selv bestandig, har jo, tror jeg, vært sterkere enn vi kanskje har innsett. Og så det jo sånn at til en viss grad, når Kristin Halvorsen var ute nylig og sa at man burde, nå må man shoppe for å få i gang jula i økonomien, Jens Stoltenberg var ute og sa at nå må vi kanskje ha skattelettelser. Gode sosialdemokrater I det norske bankvesenet sier at man vil ha skatteletter, og det jo på mange måter bra, ikke sant? Det på mange måter noe som drar debatten over på vår banehalvdel, og det at det blir diskusjon om verdiskaping og hvordan du faktisk opprettholder jobber I Norge, det tror jeg tjener til vår fordel. Men så tror jeg, og det kanskje bare en sånn følelse jeg har, men jeg tror likevel at den grunnleggende trenden at følelsen av altså, diskusjonen rundt hva markedet kan gjøre kommer til å endre seg. Og jeg tror den eneste konsekvensen av det blir at jeg tror markedstilhengere må anstrenge seg mer enn tidligere. Jeg tror ikke nødvendigvis de slagordene og de kjappe formuleringene man har brukt de siste 10 årene nødvendigvis kommer til å stå seg I den politiske debatten videre. Men det kan hende jeg tar feil. Men så en annen ting å si også, og det er at det ikke gitt at et borgerlig partis program bare skal handle om markedet. Tvert derimot. Og så det ingen grunn til at ikke en sånn stor og viktig diskusjon hva slags velferdssystem vi skal ha I Norge. Hvordan kan vi for eksempel skape et velferdssystem som ikke holder folk nede I avhengighet av det offentlige? Vi har da 1 av 4 nordmenn I arbeidsfør alder som står utenfor arbeidslivet. Det en svær diskusjon, gigantisk mulighet for borgerlige partier til å gå inn og diskutere velferdspolitikk. Hvordan offentlige ordninger faktisk kan gjøre livene bedre for folk. Og hvordan de ikke fungerer på den måten I dag, hvordan de I dag passifiserer I stedet for å være med å aktivisere. Så det kan hende I hvert fall at borgerlige partier må bredde repertoaret sitt noe da. Eller jeg tror I hvert fall. Du sier at dere ikke har gått inn og sett hva en eventuell regjering kan gjøre, men på hva en sånn konstellasjon er borgerlig. Hva ser dere av mulige reformer og helst av det regjeringsbeslutninger slaget, som kan ventes I løpet av årene fremover? Ja, det skulle jeg gjerne sagt nå, men det tema for Minerva nummer 1 2009. Så det kan drive litt forhåndsreklam for det. Der kommer det en oversikt som sikkert DN da kommer til å omtale stort på redaksjonell plass, med et forslag til 10 irreversible reformer som en borgerlig regjering kan gjennomføre. Det kan godt si, altså jeg tror, altså den type, jeg kan godt si noe om det, altså irreversible reformer.